pona loba no ngai pa ngai koloba no na mongongo ya mbie pour toi je suis prêt à tout pour toi j'attendrai encore pour toi je ferai des efforts. Ton amour est plus fort que moi. Pour toi, je me suis décidé. Pour toi, je m'éloigne de tout. Pour toi, je garderai mon cœur. Que le diable ne nous divise pas. Je t'aime comme un enfant. Je t'aime de tout mon cœur. Je connais mon cœur, il nous soutient, restons ensemble. Avec toi, j'ai plus de limites. Avec toi, j'ai banni la crainte. Avec toi, on franchit une miraille. L'assurance, Jésus m'a donné. Pour toi, je rendrai pas les mains à ceux qui ont fait mal à mon cœur. Grâce à toi, je les ai oubliés. Tu as su rejurer mon cœur. Je t'aime comme un enfant. Je t'aime de tout mon cœur. Je t'aime. Restons ensemble. Je viens te dire, je t'aime, je t'aime. J'ai pas trouvé d'autres mots, je t'aime. Chérie, tu m'as pris mon cœur, je t'aime. Je t'aime comme un enfant. Je t'aime de toutes mes forces. Je t'aime, Dieu connaît mon cœur. Il nous soutient, restons ensemble. Je t'aime. Je t'aime jusqu'au premier jour. Je t'aime, je suis sincère. Je t'aime, j'ai peur de te perdre. Jésus l'arbre, sans lui on sèche. Je t'aime comme une victoire. Je t'aime de toutes mes forces. Je connais mon cœur, il nous soutient, restons ensemble. Solitude, Zelanga na kosonga te, alongolinga na seliba, peta sifle na kosonga te, pinga na yo na kosonga te, tunda kiso na kosonga te, loka na yo na kosonga te, fina misu na kosonga te, belelanga na kosonga te, luka ba master na kosonga te, elegance. Danse bien, danse bien. Et pendant que tu danses, tu peux souhaiter bonne chance à celui qui attend encore. Bonne chance, toi qui espères bonne chance. Célibataire, bonne chance. Tu as
Ay,
Soit seul, il a créé une femme qui lui soit
soit semblable. Gud skapte ekteskapet som en god ordning til glede for mann og for kvinne. Dieu a créé le mariage comme une accession de joie. Og derfor sier Bibelen at derfor skal mannen forlate sin far og mor og holde seg til sin hustru, og de to skal være ett. C'est pourquoi la Bible dit que l'homme quittera son père et sa mère, et les deux ne feront qu'un. Og Jesus bekrefter med sitt nærvær i bryllup i Kana hvor viktig ekteskapet er. Et Jésus a montré par sa présence à Cana comment l'importance du mariage. Og derfor sier også Hebreerbrevet at ekteskapet skal holdes i ære av alle. Et il dit que le mariage doit être honoré par tous. Det vi gjør i dag, det å være med og løfte ekteskapet opp og holde det i ære. Ce que nous faisons aujourd'hui, c'est seulement élever ce couple et lui donner l'honneur. Denne handlingen bekrefter verdien av at to mennesker lover hverandre troskap for Guds ansikt. Cette occasion recommande les valeurs de deux personnes qui s'unissent. Det samtidig en erkjennelse av at vi trenger Guds hjelp i ekteskapet. Et il faut qu'il y ait la reconnaissance de Dieu. Derfor skal vi be for dere. C'est pourquoi nous allons prier pour vous. Og vi skal høre Guds ord talt til dere. Et nous allons écouter la parole de Dieu. Filipperbrevet sier, gled dere i Herren alltid, igjen vil jeg si gled dere. Le livre de Philippiens dit, que la joie soit avec vous, et dit que la joie soit avec vous. Alle mennesker får merke at dere er vennlige, Herren er nær. Alle mennesker får merke at dere er vennlige, for Herren er nær. Et tout le monde va remarquer que que la gloire de Dieu, parce que Dieu est présent. Nå skal vi reise oss, så skal vi be for denne stunden sammen. Et nous allons nous lever pour prier ensemble. Er det greit, skal jeg bare be på norsk? Ok. C'est bien qu'il puisse prier en norvégien, la langue qu'il maîtrise le mieux. Og så kan du be på lingal, eller på swahili, eller på fransk, eller på samisk. Det går bra. Et que chacun prie dans la langue qui lui plaît. Takk Jesus for denne stunden, Herre. Takk at vi kan komme sammen i Jesu navn. Takk Herre for at du er her, for med ditt nærvær, for å velsigne Nene og en Simba og barna og familien. Og takk at dette er en flott og viktig stund, Herre. Takk at vi i dag skal få be for dem, og de skal få gi hverandre sine løfter om å få leve sammen i ekteskap og være tro mot hverandre livet ut, Herre. Takk, Jesus, at du har velsignet denne dagen, og den skal få være en høytid og en festdag for alle sammen, i Jesu navn. Amen. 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 Da kan dere få sitte, og så skal vi få en musikalsk innslag. What?
Aleluya.
you. Tusen takk. Vær så god og sitt. La oss nå hilse varmt velkommen pastor Jean Alidor fra en apostel i Betel-Trondheim. Han har avbrutt ferien sin i Kongo for å komme hit og tale Guds ord til brudeparet. Vær så god, la oss hilse ham velkommen. Nous remercions le pasteur Jean Alidor de Betel-Trondheim qui est venu ici et il va vous prêcher la bonne parole. Là, je laisse tout le monde suivre parce que c'est le français. Que Dieu vous bénisse. Amen. Dieu vous salue tous dans le nom merveilleux de Jésus-Christ. Avec la guerre, Junior, Canal, Tolkien, Fort du Soum, Canique, France. Ok. Good, good, Vesnia Dera. Amen. Amen. Que la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ et l'amour de Dieu le Père et la communion du Saint-Esprit soit avec tout un chacun. Gids nord, scalvare me en var after. Très chers parents, chers forêtres, les amis, chers venez, frères et sœurs, brethren ou sesquins, nous sommes réunis en ces jours pour la bénédiction du mariage de Néné et Chimba. Et je m'appelle Jean Alidor Mbwebwe Zelemani. Et pasteur Fred a dit que je suis l'un des pasteurs dans l'église Bethel à Trondheim. Og som pastor Fred sa, så en av pastorene i Bethel kirke Trondheim. Et je suis ici pour exhorter ce couple. Jeg for å velsigne dette paret. Amen. Et je vais pouvoir lire cette parole. Jeg skal lese et ord for dere. Et je lis dans Genèse chapitre 2. Genèse chapitre 2 à partir du verset 21. Første Mosebok, lese fra. Amen. Je lis dans le nom du Seigneur. Jeg leser i Herrens navn. La parole déclare, alors l'Éternel Dieu fit tomber un profond, sommeil sur l'homme. Ordet sier, Gud satte en dyp søvn over menneskene. Qui s'endormit. Som sovnet. Il prit une de ses côtes. Han tok en av deres ribbein. Et referma la chair à sa place. Og laget en kropp ut av det. L'Éternel Dieu forma une femme à partir de la côte qu'il avait prise à l'homme et il l'amena vers l'homme. Herren laget en kvinne ut av det ribbeinet som han hadde tatt fra mannen. L'homme dit, mannen sier, voici cette fois celle qui est faite de mes os. Se her, dette laget av mitt legeme. Et de la même chair que moi. Og det laget av samme kjøtt som meg. On l'appellera femme. Det skal kalles kvinne. Parce qu'elle a été tirée de l'homme. Fordi hun har dratt ut av mannen. C'est pourquoi. Det derfor. L'homme quittera son père et sa mère. Mannen skal forlate sine foreldre. Et s'attachera à sa femme. Og skal knytte seg til kvinnen. Et ils ne feront qu'un. Og de skal bli ett. L'homme et la femme étaient tous les deux nus. Både mannen og kvinnen var begge nakne. Et ils n'avaient pas honte. Og de var ikke genert. Seigneur, nous te disons merci pour cette parole. Kjære Gud, vi takker deg for dette ordet. Laisse qu'elle soit l'inspiration pour tout un chacun. La det være en inspirasjon for hver enkel av oss. Et pour le couple que nous bénissons aujourd'hui. Og for det paret som vi velsigner i dag. Au nom de Jésus. Amen. I Jesu navn. Amen. Amen. Ça, c'est la parole de Dieu que nous allons utiliser pour cette bénédiction. Det dette ordet som vi nettopp har lest, vi skal bruke i denne seremonien. Et il s'agit du mariage. Det handler om bryllup. Pour nous dire que c'est Dieu qui a institué le mariage. Det forteller oss at det Gud som har skapt ekteskapet. Le mariage n'a jamais été une institution instituée par l'homme. Ekteskapet har ikke, ikke noe som laget av mennesker. Amen. Amen.
Et il faut que nous puissions le remettre dans ce contexte-là. Vi må derfor ta det tilbake til den konteksten. Parce que c'est Dieu lui-même. Fordi det Gud. Après avoir créé l'homme. Etter at han skapte mannen. Et après avoir tout créé. Og etter å ha skapt alt. Bien que quand nous lisons dans le même livre de Genèse au chapitre 1er, le verset 31, la parole déclare que Dieu vit que tout ce qu'il avait créé était bon. Og som det står i første Mosebok, der står det at Gud så at alt han skapte var godt. Dans le chapitre 2, i kapittel 2, Dieu va pouvoir se rendre compte qu'il y avait quelque chose qui manquait. I kapittel 2 så legger vi merke til at Gud la merke til at det var noe som manglet. Parce qu'il avait déjà créé l'homme. Fordi han hadde skapt mannen. Et il lui avait déjà amené tout et lui avait donné toute l'autorité. Og han lagde mannen, hadde gitt han alt og gitt han all makt. Et il s'est rendu compte que l'homme n'était pas content. Men så la han merke til at mannen var ikke helt fornøyd. Amen. Glad. Et c'est Dieu qui fait le constat. Og det Gud som legger merke til det. Et à partir de ce constat. Og utifra den utmerkelsen han legger. Dieu va trouver la solution. Så fant Gud en løsning. Amen. Amen. Et la solution de Dieu c'est quoi? Og hva Guds løsning? C'est une solution de différence. Det en forskjells... ja. Parce que si pour l'homme, Dieu a utilisé l'argile. Il a utilisé l'argile. La terre. Ja, for når han skapte mannen, så lagde mannen fra jorden. Pour créer la femme, for å lage kvinnen, Dieu fait dormir l'homme. Så la han mannen til søvn. Et il prend une côte. Og tar et av ribbeina hans. Et de cette côte, og ut ifra det ribbeina, Dieu crée la femme. Så lager han kvinnen. Et il amène la femme vers l'homme. Og tar da den kvinnen til mannen. Comme aujourd'hui, sånn som I dag, nous voyons Nene à côté de Shimba. Ser vi Nene ved siden av Shimba. Ça, c'est ce qui est le mystère de la volonté de Dieu. Det det som mystériet I Guds vilje. Il veut que la femme soit à côté de l'homme. Han vil at kvinnen skal være ved siden av mannen. Que la femme soit à l'homme. At kvinnen skal være med mannen. Non que l'homme soit à l'homme. Ikke at en mann skal være med mann. Non que la femme soit à la femme. Ikke at en dame skal være med dame. Men que la femme soit à l'homme. Men at kvinnen skal være ved siden av mannen. Et lorsque Dieu amène la femme à l'homme. Når Gud tar med kvinnen til mannen. L'homme réagit tel que nous venons de lire. Så reagerte mannen slik som vi leste. Et cette fois-ci. At denne gangen. Voici celle qui est l'os de mes os. Det her det som skapt ut fra meg. Et qui est chair de ma chair. Det mitt blod og legeme. Et on l'appellera femme. Og de skal kalle henne kvinne. Mais Adam avait déjà donné les noms aux animaux. Men Adam hadde allerede gitt navn til dyrene. Et je me dis qu'il avait aussi donné les noms aux arbres. Og han hadde sikkert gitt navn til trærne også. Mais quand il est devant cette femme. Men når han var foran denne kvinnen. Il réagit puissamment. Så reagerte han kraftig. Et il dit que ça c'est l'os de mes os. Og sier at det her noe som skapt ut fra meg selv. C'est la chair de ma chair. Det mitt blod legeme. Et il constate aussi. Og han legger også merke til. Et que cette personne. At denne personen. Est différente. Er annerledes enn han. Bien que l'os de mes os. Selv om det skapt ut fra meg. Et la chair de ma chair. Og mitt blod legeme. Mais elle est différente. Så det annerledes fra meg. Et il la regarde. Han ser på henne. Il l'observe bien. Observerer henne godt. Et il l'aime. Og elsker henne. Et il l'apprécie. Og han verdsetter henne. Avec toutes ces différences-là. Med alle de forskjellene som han ser. Amen. Une différence profonde. Det var en dyp forskjell der. Et il faut que nous puissions bien regarder les femmes. Og vi må ta en titt på kvinnen noen ganger. Je crois qu'il y a des hommes mariés dans cette salle. Jeg tror det noen gifte menn I denne salen her I dag. Et il est donné à chaque femme, à chaque homme d'observer. Og der ber jeg alle menn observere. Et quand vous observez, når dere observerer, vous verrez que il y a la différence. Så vil dere se at det en forskjell. La différence du point de vue des hormones. Det forskjell fra syns, det forskjellige syns. Les hormones de l'homme et de la femme ne sont jamais les mêmes. Kvinners hormoner og mannlige hormoner alltid de samme.
même dans le comportement, la femme doit être différente. Så är kvinnan annorlunda. Dans l'élégance que Dieu lui a donné. I den elegansen som Gud har gett henne. Et c'est ce qui fait que Adam a réagi de cette façon. Det var det som gjorde att Adam reagerade på den måten. Han såg elegansen. Il a vu la beauté. Han såg skönheten. Il a vu l'amour. Han såg kärleken. Il a tout observé. Han observerade allt. Et il a aimé. Och han älskade. Amen. Amen. Est-ce qu'il y a quelqu'un qui a déjà observé? Är det någon som har observerat? Jag har aldrig observerat. Det jag älskar beaucoup plus. Och det jag älskar allra mest. Det är différence. Är skillnaden. Il y a entre ma femme et moi. Den skillnaden som är mellan mig och min kvinna. Et je me dis que c'est la même chose aujourd'hui. Och jag ser det samma idag. Pour Shimba. Pour Shimba. Quand il observe Nene. Non, c'est pour Nene. Il voit bien cette différence là. Så ser han godt den skillnaden. Et il se dit. Och han ser det så. Mais qu'importe la différence que je vois. Den forskjellen jeg ser, j'ai ma génie. Jeg bør gå ned på kne for den. Og jeg respekterer den forskjellen. Il faut que les hommes respectent la différence. Menn må respektere forskjellen. Parce que c'est ce que Dieu a voulu. Fordi det det Gud ville. Il a voulu que la femme ne soit pas comme l'homme. Han ville ikke at damen skulle være som mannen. Bien que tiré de l'homme. Selv om hun dratt ut av mannen. Qu'elle soit différente. Så ville han at hun skulle være annerledes som mannen. Afin qu'elle soit une bonne aide. Sånn at hun kan være til god hjelp. Pour jouer la complémentarité. For å komplementere. Amen. La complémentarité en tout. For å komplementere på alt. Amen. Et Dieu a tout préparé. Gud gjorde klart alt. Ce n'est pas le fait de l'homme. Det ikke et menneskes vilje. Adam n'était pas là quand Dieu créé. Il dormait. Fordi Adam var ikke det når Gud skapte. Et Dieu est venu avec la femme. Og Gud kom med kvinnen. Et quand il a observé. Og når han observerte. Il a vu. Ah. Og sa han og tenkte. Dieu a fait quelque chose de merveilleux. Her ser jeg at Gud har gjort noe vidunderlig. Amen. Amen. Los de meso. Fra mitt blod regner man. Et chair de ma chair. Fra mitt kjøtt. On l'appellera femme. Så skal vi kalle henne kvinne. Mais différente de l'homme. Men hun annerledes fra mannen. Différente de du point de vue des hormones. Hun har forskjellige egne synspunkter og forskjellige hormoner. Du point de vue de l'amour. Hun forskjellig fra kjærlighetsperspektivet. Ah, mais parce que ce que ça oya lingaga yo tel yeka ka bo tel mi so tel ma ka mo so le ka na lingaga bo. Hvis du ser en dame, så han snakker lenger nå, hvis du ser en dame, så ser du på henne, hun smiler, hun svarer, ja, jeg liker det sånn. Amen. Det är en belopp musus hotel kan bo hotel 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 na linje kan bo hotel min och lugna linje hotel kan bo lugna linje någon gång så kan du stirra på en dame se hotel ja se på skinnet se jag älskar det jag kan se kan du bli lugna linje hotel och kanske du älskar till och med måten du lever på. Amen. Ah, il faut ça là que moi belopp musus que ce qu'a tali boye a lubi gambo na linje kan bo. Skimma, du må noen ganger, når du ser at Nene gjør noe, så må du si, jeg elsker deg. Jeg kommer til å dø her. Amen. Men c'est ça le mariage. Det det som er ekteskapet. Amen. Aimer la différence. Elsk forskjellene. Nous sommes différents. Vi forskjellige. Et il faut que nous puissions aimer, même dans la façon de réagir. Vi må også elske de forskjellige måten vi reagerer på. Et si ce n'est pas en place. Hvis det ikke er riktig. Vous verrez les gens, yo, aux amours, mais vous réagissez, le corps me bat. Noen ganger så kan man høre at du en dame, men du reagerer som en mann. Amen. Ah, mamma har dosé. Ro deg ned litt med reaksjonen der. Amen. Ah, mamma, il faut tout doser. Ja, kvinner, vi må roe ned. Vamos så bare bare bare, ah, men, oh, jo, moi, si, nene, boko. Ja, noen ganger synes jeg, men da, men du er dame, hva skjer? Amen. Dikrete bare inga differens, Juan. Elsk forskjellene. Même dans la façon d'exprimer sa relation. De har også forskjellige måter å uttrykke reaksjoner. Amen. Oui, même dans la façon de produire. Og de har også forskjellige måter å produsere. La capacité a été donnée à la femme de pouvoir concevoir. Den där makten är gitt till damen för att kunna föda. Och kan någon när det syns ett kapacitet? Det är ingen dam, ingen man som har fått det. Men si aujourd'hui nous apprenons que la science change les choses. Selv om vi idag lärer att forskning förändrar ting. La science peut changer,
Mais nous, nous savons ce que Dieu a fait à partir de l'origine même de la création telle que Dieu avait conçu. Forskning kan forandre seg, men vi vet hva Gud skapte helt fra begynnelsen. Amen. La science n'est que science. Forskning er bare forskning. Elle peut parfois être la ruine de conscience. Det er ikke alltid at den stemmer. Amen. Une différence qui peut aussi contribuer à la recherche des solutions. Det er en forskjell som også kan bidra til rikdom. Où papa vient vraiment fâché. Der far kanskje kommer hjem og skikkelig sint. Et quand la femme regarde. Mens hun ser damen på han. Alors que quand papa quitte la maison. Hun sier til han, ro ned litt, vent litt. Si l'équipe pour bonne année. Hvorfor er det så sint? Ah, mais si ici il faut qu'on puisse faire comme ça. Moi je pense qu'on peut aller comme ça. Her sånn så burde man gjøre sånn. Jeg tenker at vi gjør sånn og sånn. Et avec douceur. Med mykhet, ømhet. Et la solution est trouvée. Og løsningen funnet. Pourquoi? Hvorfor? Parce que notre Dieu. Fordi vår Gud, il est Dieu de solution. Han er løsningens Gud. Et c'est pourquoi. Det er derfor. Il faut que en toute chose en tant que couple. Derfor i alt som et par. Il faut toujours impliquer Dieu. Så må man sette Gud først. Impliquons Dieu. Sett Gud først. Pourquoi? Parce que sans Dieu. Hvorfor? Jo, fordi uten Gud. Il n'est pas facile d'exprimer l'amour tel que Dieu l'a prévu. Så er det ikke så enkelt å uttrykke kjærligheten sånn som Gud ønsker. C'est que l'épître à Jean dit. Jeg liker det Johannes brev sier. Johannes 1, vers 4. Dieu est amour. Den sier at Gud er kjærlighet. Donc si tu veux exprimer l'amour. Så hvis du vil uttrykke kjærlighet. Il faut être dans ce Dieu-là. Så må du være i den Guden. Du må være sammen med den Guden. Il faut connaître ce Dieu-là. Du må kjenne den Guden. Et là il t'aidera à bien pouvoir exprimer son amour. Da vil han hjelpe deg å uttrykke den kjærligheten som han ønsker. Til den neste. Et à ton mari, parce qu'aujourd'hui il s'agit de ton mari. Og til din ektemann, for i dag så handler det om ektemann. Et de même pour Shimba. Og det samme for Shimba. Il faut être près de Dieu. Du må være ved siden av Gud. Et tirer l'amour qui vient de Dieu. Og uttrykke den kjærligheten som kommer fra Gud. Et exprimer cet amour à ta femme. Og uttrykke den kjærligheten for din kone. Et puis sera que ça va marcher. Da vil det funke. Et il y aura l'harmonie. Og det, da vil det være harmoni. Parce que en Dieu il y a l'harmonie. Fordi i Gud er det harmoni. Trois personnes en Dieu. Tre personer i Gud. Mais qui travaille dans l'harmonie. Som jobber i harmoni. Deux personnes. To personer. Qui sont devenus un. Som har blitt ett. Mais qui travaille dans l'harmonie. Men som jobber i harmoni. Parce que Dieu est en eux. Fordi Gud er i dem. Amen. Amen. J'aime ce qui est dit, on va terminer par là, par Ecclésiaste. Vi skal avslutte snart. Ecclésiaste 4, verset 12. Il dit ceci, je vais lire, peut-être il ne pourra pas bien interpréter ça. Il dit, deux personnes peuvent résister à une attaque qui viendrait à bout d'un homme seul. Ordet sier at to personer kan motstå et angrep som kommer fra Abel selv. Une corde à trois brins. Bon, il faut seulement suivre parce que ça, c'est un passage que une corde à trois brins est plus solide que celle à deux brins. Jeg har dessverre ikke den norske bibelen foran meg, så det litt vanskelig å følge med. Det kan være. En tråd med tre stikker av stakk. En bare to. Ja, en tråd med, altså tre tråd er sterkere enn bare ett. Amen. Planifiez pas seulement être vous deux. Ikke planlegg at dere bare skal være dere to. Mais laissez que Dieu soit entre vous. Men la Gud være blant dere. Comme la troisième personne. Som den tredje personen. Qui vous fortifie. Som styrker dere. Qui vous renforce. Og gir dere styrke. Et qui vous donne même des bénédictions. Og som gir dere velsignelse. Les bénédictions que nous voyons. De velsignelsene som vi ser. Le travail et tout ce qui existe dans ce monde. Jobb og alt det som eksisterer på denne jord. Ça a été créé par Dieu pour vous. Det er skapt av Gud for dere. Pour vous bénir. For å velsigne dere. Et laisse qu'il soit cette troisième corde. La han være den tredje tråden. Qui vous tient ensemble. Som holder dere sammen. Afin que vous soyez un bon couple.
sånn at dere blir et lykkelig ektepar. Que vous soyez des parents modèles. Sånn at dere blir foreldre som forbilder. Et que les hommes aussi puissent avoir leur plaisir en vous. Og sånn at alle kan merke gleden i dere. Que Dieu vous bénisse. Gud velsigne dere. Amen. Merci. Tusen takk, pastor, for så fine gode ord. Vi skal gjøre en velsignelses- og bekreftelsesstund nå. Det noen som vil tolke til fransk, så det fint. Tolka og tatt med barna. Ja. Så da vil jeg be at Nene Nshimba kommer fram og står Nene på den siden og Nshimba på den siden. Nous appelons Nene Nshimba qu'il vienne devant pour recevoir la bénédiction. Nene d'un côté, Nshimba de l'autre. Et vous les parents, vous pouvez chacun se mettre d'un côté. Regardez-vous en face. Det er et sterkt ønske fra begge at de på nytt skal gjenta sine løfter om å leve sammen i livslang troskap. Et les deux vont chacun confirmer leur promesse de vivre ensemble. Vi skal derfor foreta en vigselshandling slik som vi bruker å gjøre det her i kirken. Nous allons faire comme nous avons l'habitude de le faire ici à l'église. Vår Herre Jesus Kristus sier, et nytt bud gir jeg dere, dere skal elske hverandre. Notre Dieu dit que vous devez vous aimer l'un l'autre. Apostelen Paulus sier, bær hverandres byrder og oppfyll på den måten Kristi lov. Et l'apôtre Paul dit que vous devez le faire de la même manière que Dieu l'aime, que Jésus l'aime, le Christ l'aime. Tu peux te retourner et me regarder en face. Je te demande, toi, Nshimba Kalala. Vil du ha Nene Kalala som står ved din side til din hustru, og vil du leve med henne? Etter Guds hellige ord, ære og elske henne, og bli trofast hos henne i gode og onde dager, inntil døden skiller dere. Ja. Amen. Tu veux prendre Némé qui est à côté de toi comme ton épouse, la garder, l'aimer, la chérir jusqu'à ce que la mort vous sépare? Oui. Likeså så spør jeg deg, Nene Kalala. De la même manière, je demande à Nene Kalala. Vil du ha Nshimba Kalala som står ved din side til din ektemann, og vil du leve med ham etter Guds hellige ord? Elske og ære ham, og bli trofast hos ham i gode og onde dager, inntil døden skiller dere. Ja. Ja. Så gi hverandre hånden på det. Alors, donnez-vous la main. Siden dere nå har lovet hverandre. Comme vous l'avez promis, chaque l'un l'autre. Dere vil leve sammen i ekteskap. Vous voulez vivre ensemble dans le mariage. Har bekjent dette for Guds ansikt. Et vous le reconnaissez devant Dieu. Og i disse vitnes nærvær. Et devant les témoins. Dere har også gitt hverandre hånden på dette som et tegn. Et vous vous donnez la main comme un signe. Så forkynner jeg at dere er rette ekte folk. Et moi je confirme que vous êtes vraiment mariés.
I Faderens, Sønnens og Den hellige ånds navn. Amen. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Dere skal sette på ringer. Maintenant vous allez porter les alliances. Ringen. L'alliance. Har i umiddelige tider vært benyttet for å bekrefte viktige pakter og avtaler. A été toujours utilisé pour confirmer un pacte important. Derfor har også ringen sin naturlige plass og betydning når to mennesker inngår i ekteskap. C'est comme une signature qui confirme que deux personnes ont accepté d'être ensemble dans le mariage. Ringen den av rent gull. På samme måte skal deres kjærlighet for hverandre være ren. Bon, c'est fait dans l'or pur, alors que votre amour aussi doit être pur comme de l'or. Og den skal vokse sterkere for hver dag som går. Et ça doit grandir fortement. Ringen en uendelig sirkel uten noen ende. L'alliance est un cercle qui n'a pas de fin. Det minner oss om Guds uendelige og trofaste kjærlighet til oss. Et ça nous rappelle finalement la fidélité de Dieu. På samme måte skal det ikke være noen ende på den kjærlighet og glede dere skal oppleve sammen i ekteskap som mann og kvinne. Det var ikke klar. På samme måte skal det heller ikke være noen ende på kjærligheten og gleden dere sammen skal oppleve i ekteskap. De la même manière, il n'y aura pas de fin dans votre amour. Dere skal nå gi hverandre ringene som en påminnelse på dette og den pakten dere i dag har inn. Et vous allez vous donner cette alliance comme un rappel de ce pacte que vous allez prendre aujourd'hui. Shimbakalala, ta denne ringen. Shimbakalala, prend cette alliance. Denne ringen. Cette alliance. Skal du vende deg mot Nene Kalala? Et tu vas donner à Nene Kalala. Sette den på hennes hånd etter at du har gjentatt disse ordene etter meg. Et tu vas mettre cette alliance et répéter les mots comme je vais les dire. Jeg vil at du skal bære denne ringen som et tegn på min kjærlighet til deg og på den pakt jeg i dag har inngått med deg. Tu vas continuer à porter cette alliance comme le signe de pacte qui nous lie aujourd'hui. Pour un amour indéfini. Jeg vil at du skal bære denne ringen. Jeg vil at du skal bære denne ringen. Som et tegn på min kjærlighet til deg. Som et tegn på min kjærlighet til deg. Og som et tegn. Et aussi comme un signe. På den pakt jeg i dag har inngått med deg. Et comme un pacte de ce que j'ai qui nous lie aujourd'hui. Nazolatsa yo alliance oyo lelo na misu ya batu pona bolingo na zanga ngona yo etu jusqu'à l'indéfini. Lokanere chisu
Et nous pouvons aussi tous lever les mains vers les mariés. Alors, skal vi be for disse. Et nous allons prier pour eux. Far i himmelen, vi priser takket ditt hellige navn. Takk at du her. Takk deg, Herre Jesus Kristus, for den kjærlighet som har ført disse sammen, og for den bestemmelse som de også i dag har gjort kjent for oss alle, at de vil leve sammen i ekteskap, Herre. Takk Jesus Kristus for at de har gitt seg til hverandre, og de har gitt seg til å være knyttet sammen med evige bånd i ekteskapets pakt. Takk Far i himmelen, og vi da kan be sammen i Jesu navn om nåde og velsignelse over Nene, om Shimba Herre, over Winner og Blessing Herre, over det hjem som de har bygd og fortsatt skal bygge Herre. At deres liv skal være velsignet, Herre, hjemme, ute blant folk på arbeid, Herre. Der de oppholder seg og går og beveger seg blant venner, Herre. I alle sammenhenger hvor de er, Herre. La din velsignelse være over de i Jesu navn. Og la, Herre, dette ekteskapet også være en glede for andre mennesker, Herre. La de bli til velsignelse, Herre. La de få være mennesker som er med å vise vei til hvem du er. I Jesu navn vi ber. Takk at du her. Takk at du velsigner de. Amen. Amen. Vi kan være med deg. Nå bénissons ce mariage tel que toi tu l'as prévu dans ta parole. Et Seigneur, à partir de cet instant, ils sont mari et femme. Et ils vivront dans ta présence, dans la direction, oui Seigneur, de ton Saint-Esprit, et ta parole sera la lumière et permettra, Seigneur, que soit les boussoles qu'ils vont pouvoir utiliser dans leur couple. J'ai béni Néné, j'ai béni Shiva, et j'ai béni les enfants que tu leur as déjà donnés. Au nom de Jésus. Amen. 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 Så vi da alle sammen be den bønnen Herren Jesus lært oss, Fader vår. Nous allons prier la prière de notre Père que Dieu nous a laissé. Fader vår, du som i himmelen, la ditt navn holdes hellig. La ditt rike komme. La din vilje skje på jorden som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød. Forlat oss vår skyld, som vi også forlater våre skyldene. Og led oss ikke inn i fristelse, men frels oss fra det onde. For rik er ditt, makten og æren i evighet. Amen. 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 Ja, mine damer og herrer, det en stor glede å få presentere herr og fru Kalala. Skal vi gi dem en klapp? Og dansen skal snart begynne, og de skal få danse seg ut herfra. Men før vi gjør det, så skal jeg lyse Herrens velsignelse over dere. Nous allons danser, nous aurons l'occasion, mais maintenant je veux vous bénir tous. Amen. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt ansikt på deg og gi deg sin fred. I Faderens, Sønns og Helligånds navn. Amen. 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 Nå kan du sitte. Nasimba banguna nangai, bosomi tambona bango, njela pokimana ebite, na bomba mina yo, yomo bateli malamu, pipa ilisungi ezanga kate, isungi nanga, el
swa bomba ngai kolo yesu abomba ngai bisika babomaka ngai bisika na batama na ngai kolo yesu abomba yo parapluie ngai parapluie ngai parapluie ngai ai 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 ale yesu abomba bomba ngai yesu abomba bomba ngai yesu abomba bomba ngai yesu abomba bomba parapluie ngai parapluie ngai bisika na batama. Attention, on y va.